Ja, da ruller vi av gårde på dag 2 av main event I Norgesmesterskapet I poker 2023. Vi I Bratislava, Slovakia. Fortsatt. Stig Moen, Sverre Grog Sundbø. Hva skjer I dag? Herfra ut, så for vår del, så det main event som det full fokus på. Vi kommer sikkert til å oppdatere Sverre, kommer til å oppdatere fra de andre turneringene som går parallelt, men nå det dag 2 av main event, og nå det egentlig alvor. I går var en transportetappe, I dag kan man ikke sitte og vente lenger. Og det virkelig sant det Stig sier. Dette altså jeg vil påstå at main event begynner akkurat nå. Det til tross for at jeg har vært ute I allerede en 6-7 level, så burde det egentlig ikke være mulig med den strukturen som man hadde I går. Det var fantastisk dag for de som har lyst til å spille poker med mange big blinds, forsøke å bygge opp på den måten. Men vi vet jo at det finnes de som rett og slett kommer møtene opp til dag 2, har lyst til å fjerne det big stack-spillet fordi det ikke noe de trives med, komme inn I dag med 40 big blinds, selv om de kommer inn med startstack I dag. Altså, det har vært en nydelig startdagstruktur, og nå begynner jeg å lide litt for hvor god den var I starten, ved at det blir hardere og hardere spill. Ja, for det jo en del som starter denne dagen med mindre enn hva de startet med I går? Oh ja, mye. Vi hadde jo på TV-bordet sist I går også spesielt. Altså, Bilstad, Oskar Bilstad, som jo spilte semifinale I heads-up, han gikk jo på noen skikkelig spender, satt veldig short, fikk en dobling riktig nok, men jeg tror ikke han har mer enn en, kanskje 8-9 big blinds videre til dag 2. Og vi har jo en verdensmester I sjakk som også videre til dag 2, så vidt etter hvert. Ja, han fikk litt røft dag på slutten I går. Jeg synes han spilte veldig bra I store deler av dagen, men så gjør han en liten feil når han har en S-dame og skal ut og beskytte I en pott. Han skal squeeze inn med 50 000 etter at det ligger 2-12 000 bud I bordet, hvor han egentlig kunne sluppet ganske billig unna og fått samme svar. Hvis han hadde bydd rundt 30, så tror jeg han hadde fått ganske ærlige svar og fått tilsvarende mye respekt for det budet sitt. Så det en måte man kan spare inn 20 ganske effektivt der, uten å risikere noe. Og sånne avgjørelser blir jo fryktelig viktige når man sitter såpass dypt som man gjør I går også. Da må man ta sizingen på alvor. Men da det jo ikke så veldig mye mer å si, gutter, enn kom dere på jobb. Du skal kommentere, og du skal ut og lage morsomme og herlige og ta litt pulsen på ting, Sverre. Jeg gleder meg. Det jeg gleder meg til I dag å se de spillerne som gode akkurat I denne fasen, fordi det noen som virkelig hever spillet sitt med en gang de føler at de får litt mer gjennomslag for det trykket, det turneringstrykket som de kan sette. Og så det noen som faller igjennom, og det akkurat nå, det nå man virkelig begynner å se konturen av hvem blir Norgesmester 2023. Ja, folkens, som dere ser I bakgrunnen her, så det dealere som får utlevert det de skal ha for å komme seg på jobb. Og disse to gutta her, de skal også komme på seg på jobb. Din jobb I dag, det å trykke liker og abonner på YouTube-kanalen vår, sånn at den fortsetter å vokse, og vi bringer poker ut til folket. Ha en glad annen dag I main event!